Så jeg atter Erik. Det her vi undantinge under være for siløse. Ha? Ikke grundreglan åttan undantæki. Hon finst i Lukas 16:18. Jesus sier, hver som helst du køyrer bort til konu syna, og giftest vi en ærare, fremur hårdom. Hatt grundregelen. Åttan nekka undantæk. Og ja. Ja, utan nekka undantæka. Hver som helst du køyrer bort til konu syna, og giftest vi en ærare, fremur hårdom. Og hver som helst du giftest vi henne som køyrt bort fra mannesønnen, fremur hårdom. Hatt tann regelen man blindt fylgjer i öllum mannjöden fargjum. Utan undantæk. Men jeg vil gjøre at kunne skilja at i hans meginreglene her finst eit undantæk. Det om du skiltest vegna, eller fyri eller vegna, det det samme året, fyri. Det var fyri hetta, vegna hetta. Vegna siløyse. Så det et undantæk, det vil si, så det ikke, så fremmer du ikke hårdom om du gifter deg atter. Matteus 5:32. Matteus 5:32. Men jeg sier til kun at hver som helst du skal køyre bort til konu syna, undantidje fyrir siløyses grund, veldur henne er frem i hårdom. Og hver som helst du giftes vi henne som fraskild, fremur hårdom. Hver som helst du skal køyre bort til konu syna, undantidje fyrir siløyses grund, her kommer et undantæk noe her. Og her det til at han velder henne er frem i hårdom. Ikke hvis hon vil være til ønsomhet, ta henne kort bostur. Men hvis han kører henne fra seg og fer seg henne æra, så hon ikke langer kone hans æra. Og så han hårbukker og hårdruvar. Og satans bost sier det akkurat som det og hon leis til å gifta seg oppatter og ta trakkar det undantæki i versk. Det kommer i gilde. Matteus 9:9. Det vil si at det Jesus tåsar om det samme evne her, og han kommer inn av det samme, men han gjør et undantæk som fer avskan av konene som etter, som kører fra seg. Og i Matteus 9:9 det synder arves i atter. Og jeg sier til kun hver som helst du skal køre bort til kone syna, undantidje om det være for siløse, og skal giftast ved en ærare fremur hårdom. Han fremur hårdom, hvis han kører henne bostur, og fer seg en æra. Men undantidje om det vegna siløse. Så nu sykker vi til at Lukas 16:18, Matteus 5:22, Matteus 9:9, her tror jeg knapplighane. Meginreglan, han som skilles til konu syna og gifter seg nærare fremur hårdom. Det utan undantæki. Det sannhet. Det sannhet. Men Jesus gjør et undantæk her som til ikke, ja, et undantæk, så henda meirregnan galdande i öllum ørum førum,
undan tidje i hesumføren. Det vil si, det ikke vegna siløse, men vegna åat, etla lete, etla troskøyt, etla eit eller annet, du kan nevna 1000 ting, bokstavliga 1000 ting. Det neka anna som neka skilse fra som neka vegna, og færsar en annan, så han ein devil rentur håre bukker etla håra. Men det vegna siløse, her som du mætje ver siløse møtet her, at jeg kan ikke teka meg, jeg kan ikke liva vis ned. Jeg har røynt at tåsa vedkommande til rattis, han eller hon vil ikke djevast, og hikk nu atter nu. Og så kommer han atter, eller hon atter, og bor nøklunda inne, men nøy, svever vi en øren. Og så vi en øren, og så vi en øren. Hvis det eter til opp, og du ikke kan liva vid tog, så har du rett til å skilja at du ikke at du er en øren. Fullkomelig. Sagt du, at det her undantøkene, det undantøkene som gjør, hvis det ikke vegna siløse. Matteus 5:22, veldur henne frem i hårdom, hvis det ikke vegna siløse. Hvordan det hvis det er til at det for henne frem i hårdom? Det må vi skilja. Matteus 5:32, men jeg sier til kun at hver som helst du skal køre bort til konesyna, undan til ikke for siløses grunn, veldur henne frem i hårdom. Det vil si, vær årsøkjen hårdom, vær årsøkjen siløse, at tvei blev skilt. Men han som instigerar eller fikk skilna inn i det, hvis han ikke færsar en annan, så kan det velda 11 du sækleisa svikna parsten vi tøyene et drive hår, et frem i hårdom, tøy at hvis han færsar en annan. Men han som instigerar eller stifta i tjunaskilnaden, hvis han ikke færsar en annan, så han svikne egentlig skiltjur til å boja etter honom. Skiltjur til tess. Legger man noe rattvise, altså. Vil man leva ratt. Så det 4 Korint. Tjej. Fyrra Korint tjej. Jeg lukker til hva sammen om hvis her tror som vi langt av lise. Så vi suttja til at her troi som leggja seg om man akvart anna. Det jo innanfor det samme. Og et undantak her i hatta tilfelle, så avvarskar det konene, hatta tilfelle, så medveren sekur, eller ikke sekur. Vi skiljer det, vi skiljer hatta etter håndene. Og her troi. Og det ikke lykka. Men det supplerer kvart anna. Og det være oppleten og skilt av hver nøren. Ikke av her som Trimon skal standa ensamalt og si atlans sannløygan. Du finner ikke troi, og de troi saman og sannløygan. Det måste du skilja og suttja. Skil du det og legger hese troi av båret og for det hitja, så skiljer du. Innere sammenhengen. Når det synd
Og eller nær to driver hår, eller fremur hårdom, eller ikke. Skilles du bare og farstra næra, og her var ikke grunn, og to skilles og farstra næra eller en annan. Så driver du, så fremur du hårdom. Fremur hårdom, og til en synd. Fremur hårdom, du skal ikke fremja hårdom. Det er jo tråd av Guds tudje boven. Det er en synd, du syndar til du gjersta. Det er en rettelig alvorlig synd. Det er ikke en synd som ikke kan fyrirgjevast, men hun må innsudjast, og hun må sudja alvaran utui. Og venda det fra tui, og få det ut ur hjertan. Sånn at når det er ikke funnet på. Men er det sånn at ja, du har ikke kunnet funnet på det. Så er det et høyapparat, og et høy djevelfylt skræpoapparat. Og et skræpoapparat. Fyrra Korinthjei er òsni gifting, tjónaskilna og gifting, og oppattu gifting. Fyrra Korinthjei, og som vi får søtja, jeg tog som det fyrr, men hetta sier til han, jeg lette meg lesa det. Fyrra Korinthjei 20. Og ta mun gift og bjau ta ikkje men Herren, lat ikkje ekta konna færa steg for ekta mannen søgnen. Ikkje færa steg for ekta mannen søgnen. Men, og om hon færi av steg, lat henne være verandi avgift. Er du gift ved en vantryggande mann, og han er en drittje med og han slår og et borst, og du overhøver ikke kanst leva sammen med noen, og du måst færa fra noen, vær så verandi avgift. Men er du fra noen i 2-3 år, og han gonger her, og men så kommer han fyrir seg, og han prøver å få til atur, men du sagt, nei, alt det samme han drekker en, han hårdast og alt mulig, jeg kunne aldri haft han da mannen. Men han knapplig skiljer seg fra der. Du var alltid omgått å skiljes, men du kunne slett ikke bygge sammen vinen. Og han fær seg en æra. Så bandes lite. Da er du ikke langt bundet til hans æra. Da hever han bundet seg at han er ærare. Fyrra Korinthjei 16 sier, kvært vita det ikke at han som er sambunden til henne skøtjo er åttlikan vi henne. Det er den tjenslige akten som binder tvei saman, og det er den tjenslige akten vi en trea part. Du vet at tjonaband er tvei. Ta i sig en trea part, så er det en mæverlig kona som annar at høymen fyrir songvi, som brøyter tjonabandet. Det er ikke til at tjona vuxlan blir skrødd og kort skrell. Det er ikke å sige. Det er gift inntil annar hever en annan. Egentlig, det er sannløgjen av du. Det er den tjenslige akten som samøyner kjøtt. Det er kjøtt kommer sammen med det kjøttet. Men han som er sambunden herranon er øynande. Han som er sambunden herranon er øynande vi han. Atur til 4 Korinthjei. Om hon færja stela at han vera verandi avgift, etla vera endursøvna til ekta manns søns, og lat ikkje ekta mannen køyra bort ekta konen søyna. Men til resten av tali er ikkje Herren, om nekkar brauer hever en ekta konen som ikkje tror, og hon vil seg nøgt at dvaljast vi honom, let han ikkje køyra henne bortur. Hever du en vantryggande kone, men hon hever funnet der hon vil være til en kone, køyra han ikkje fratt der. Vi er omgående til som skiljast,
sånn og tryggvande folk. Aldrin. Og kvinnan som er en ekta mann som ikke tror, og om han vil så nøgter at dveljast ved henne, let han ikke færa fra honom. Ikke færa til fra honom. Aldrin. Tu at hin vantryggvande ekta mannen er halka av ekta konne, og hin vantryggvande ekta konan er halka av ekta mannen. Annars var det bøten tykker av røyn, men nå er det til høylav. Men om hin vantryggvande færja sted, let han færa sted. Og en brauer eller en syster er ikke under tralldom i slikum førum. Ikke under tralldom, det var ikke bindet det. Det var ikke kraft av der. Du blir frelstur og du har en vantryggvande som rundt fra der til du blir tryggvande, du leiser av deg. Ikke under tralldom. Men god du vil kalla okkur til friar. Det vil sige, gjer du alt det som kunne være i tjonabanden at frie. Vi er ikke tutan som øser alt opp og som elver tjonaskillnei. Så sier han, ja, og det er akkurat det som vers 16 kastar ljøs iver. Du er kvart vars tu og ekta kona, kvart du skal frelse ekta mann tuin. Du blir frelst, og han er ikke. Røyn og vinn han. Hva vars tu om du ikke kan frelse han? Eller hva så vars tu om kvart du skal frelse ekta kona tuina? Men som god til dalt ut til kvann mann, som herren vil kalla kvann øyn, såles let han genga, og såles fyrirskipi er i öllun kyrkjun. Så for han to som kall, i vers 18, 19, 20 og 21, til er lukka som en innskåten tanke inn i alt dette her, men han kommer inn av samme bana. Langt i vers 25. Nå vi vujjan jomfrikvun her vi ikke på av herranon, til å gjeve jeg mine døming som øyne hever lotast miskunn av herran av være trofastur. Jeg halde tog at dette er godt, nuverande neiarvegna, jeg sier at det er godt til øyne manne så at vera. Hvordan? Jo, du bunden at ekta kono, søker ikke være lostur. Du bunden at ekta kono, søker ikke være lostur, du finnes denne kono, hevana. Er en tryggvande litje, hevana. Fer en fratar, og hun var vantryggvande, så leiser av deg. Lett han så færa, og få deg en æra. Særlig hvis hun færa sånn annan, men det skal nok gjøre. Og vantryggvande menneska fer ikke fra der og være verande stakt. Det krøks jo en annan, innenfor tog det er. Garantera. Hvis det ikke langt hever, hårdast vi av nøren og æren. At det vil si, du bunden at ekta konu, søker ikke være lostur. Du lostur fra ekta konu? Lostur. Hvordan vil man lostur? Så her sier Dal og Victor, så klottane Dal og Victor, så sier leisur. Så man leisur, så man ikke vil gifter. Men lostur innebærer det at du var gifter. Det knyter et her, året lostur knyter et her, til vers 20. Læt ikke ekta konna færa sted fra ekta mannssynen. Men og om hun færa sted, læt han være en utgift og bla bla bla. Og året lostur knyter etter òsni at Matteus 9:9. At det ikke alltid er synd at gifta seg oppater. Ikke hvis det siløse vær årsøkken til tjonaskillnaien, her som du er han avsetje pastoren. Her sier han altså, du bunden at ekta konu vers 28, søk ikke å være lostur. Du lostur, så du være bunden, og du blåst lostur, så er du ikke lostur. Du er blivet lostur. Det er ikke å være bandbundet, men han som du var bunden til, han loste til, lostur. Det er ikke at du lost til, men det stender altså, du lostur for ekta konu, søk ikke ekta konu. Til røyen ikke Paulus. Men det er ikke noe på. Det stender point at han har, men og om du gifter det.
Kvann torsar han vi, han torsar vi han som løstur, som gifter seg attur. Men om du gifter til, du har ikke synda. Så hatta slær seimen og i kistena tjadekon, babson, pinson, klapparon, heimamsjansfalki og kyrkjefalki og i farjon. Hatt fjære seimeren. De sier til at ongen lærer stender utan hon har tru vittner, pura ratt. Og stav Matteus nødja nødja ansamalt. Hva han så visselig ikke gjer. Du test tvillingur Lukas 16:8 og Matteus 5:22. De sier ikke det samme, men de supplerer hvort annet. De oppleta, de legger at rett, så det her blir en hold. Hese tror skriftstuen en hold. Ikke at de kan stande ansamalt. Du et undantak ikke et undantak utan du har en regel. Og den regelen stender om at i Lukas 16:8 som det første som vi løs om. Men til her et undantak, til hvis det var vekna siløse. Det vil si at ta regelen ikke galtande. Ta ikke bunden under du. Og heldur du bunden visse, du bunden til å si under tralldømme, hvis du har en vantryggvande som runder fra der, tar du også en leiser. Og da det stender ikke under tralldømme, ta med ikke det at du er fri å gjøre noe vilt, altså. Jeg hadde så til tryggvande haft skil til å skilje det her. Du finner ein ut av 1000 som skiljer dette. Ein ut av 1000. Og at det slett ikke innviklet. At det slett ikke så innviklet. Hikk på Lukas 16:8, Matteus 5:32, Matteus 9:9. Og så 4 Korintier fra 20 til 28 og i føreske King James. Det måste du. Du hikker du i Bibelen Shadal og Victor, så her først jo hatt til helg og nøkken som helst. Ikke maker sense, som han sier. Her sier han til, du leiser, søk ikke kone. Hva er en stola til? Det stolar til katolsk og falslæro, som Bibelen enda kallar for en godslæro av djævlun. At tar for at nokta at giftast. Nokta for at giftast. Til en lærer som skulle komme opp og 17-tog. Det alt det munkarøye. Når det kommet, det vet jeg ikke. Men i mån til fromkirkene, så det kommet 17. Og for 500-600-tallet, ganske ble mer av det 17 togene i atter. I mye alten i sort. 4 Timotheus 4:1-2. Nå anden taler tøyelige at i 17 og tøyene skulle sommer færa borster fra trunne, gjevande gater etter tølande andon og Guds læron av djævlun. Talande ligner i hykle, hevande sunna samvisko brennemersta vid en høytun jatne, forbjauande at giftast. Forbjaua Paulus at giftast, iver høver ikkje. Han forbjauar ikkje en gang en sviknun manne som runderfra, ikkje at giftast oppater. Men det er ikke hit, kvart han øynar til øynautukon. Ja, som jeg sier, vi undantar ikke av øynene ut av 1000. Tog det dere fariserer? Steinrunner, betongfariserer. Betonghøtt. Betonghøtt. Ja. Ja.
Oj, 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 alltså, va? Rävligt, va? Så det är lära då folk att halta manna på och ta gera Guds år av angare virkne. Och ta för störliga skojver till det kanske känna Guds år och i helt Guds mått. Hatt det. Hatt det så akkurat det. Så att jag måste lägga här att här lukas med ta tre och is ner. Jag tog som att ofta för. Men så säger onkel i samtal vi med att jag kanske ha folk ringt att tacka vias ner till att det ständer ensammast. Så har vi inte också med det nu tror jag för det är. Är det ensammast? Nej, att det är fyra. Att det ständer som 8 av 4. Ikke 8 av 3. Undantidigt om det är vägna silös ständer tvärfärger. Men så ständer meginreglan öjna fra träet. Och hon stigares ner. Och så kommer 4:6 som Øystein sier, som Øystein i sin sammanheng snurrer seg frarøyming. Det börjar vi frarøyming. Og frarøymingene skal du tenja til Matteus 9:9. Så han sier her at vi kona feren fra mannen som skal være verande ansomhet, eller avgift. Det vil si at hun er ikke fri til å gifta seg opphatter. Hvis hun bare fer. Men oi tog för att hon är färden och han som är fär skärren ära. Så är de fri. Till ta trakka Matteus 9:9 och 5:32 och annars 4:6 och i kraft. Att om du gifter det att han har lustur så är du inte synda. Inte synda. Jag har sagt vad för säger. Men lustar du det? Ettla blåst lustur och han som lustar det är starkare och bojar efter där. Gaua kom åter eller gaua kom åter. Nej. Du bara förnärma och du får ta fjäsat vid öron. Så är du djävulen i hårboken. Cheers well.